Gi en stor applaus til Inger Aguilar. Anledningen til å si velkommen til Lysvandring. Det er andre året vi har Lysvandring i bydel Søndre Nordstrand. Og det er det som er så fint, det er at det er bydelens virksomheter, organisasjoner og enkeltpersoner som er sammen om denne vandringen. Det er ikke noe sånn stor vandring som man har langs Akerselva, men det er vår egen, veldig spesielle, unike lysfremtalentene våre. Og det skal vi også gjøre langs hele ruta. Vi skal vise mangfoldet og de engasjerte menneskene som er i denne bydelen. Assalamu alaikum salam, assalamu alaikum salam, assalamu alaikum salam salam, alaikum salam salam. Plass. Kom opp, kom her, ja, så kan du komme. Vi er barn av samme jord,
Du er min søster, du er min bror. Vi er barna samme jord.